det har ikke noe å gjøre med Keynes lenger, det å ha renten ned i null fra 2008 til nå. Dette var jo, dette har bare pumpet opp penger i alle steder i systemet som nå har ført til mange dårlige investeringer, og jeg tror det er ikke noe Keynes ville skrevet under på, da. Men, men det der den østerrike økonomien kom inn, da, hvor de poengterer at når du blåser opp disse, hva er det, assets, jeg skjønner, mener. Ja, ok, uansett. Problemet var at når man gjør dette, for eksempel på slutten av 90-tallet, når du hadde tech-boblen, det var vel 2000, og så setter man renten i null, så mye billig penger, så blåser man opp en stor boligboble, og så kollapser den, og så setter du renten ned igjen, og så blåser du opp nye bobler i andre områder, hvor det egentlig ikke markedet hadde trengt disse pengene, men når penger er gratis, så føler du til bobler her og der. Så nå har du bygget opp nye markedsbobler, og alt dette her, så jeg er helt med i den. Men jeg... Jeg faller mer i økonomisk nasjonalistklassen, altså, men mer i Hamilton og List og disse her. Men. Altså, når vi snakker om alle disse temaene her, altså økonomi, gjeld, nye samarbeid, sterkt India er mest folkerik landet, på full vei fram, Kina krever sitt, Russland, back in business, virker det som en krigsmakt, Europa i regresjon, USA, hva faen skjer der, president på alt mulig. Altså, hvis du ser tilbake på sånn 60-tallet, 70-tallet, 80-tallet, 90-tallet, har vi stått, har vi vært på det samme som bristepunktet, vippepunktet, like mange ganger siden 2. verdenskrig som nå? Er det jeg og folk farget av at hvis vi er eksponert og ser alle krisene som er rundt oss, eller er det, har alle tiår sitt uttale med kriser som gjør at vi føler at vi er på vippepunkt og bristepunktet til noe jævlig svært? Nei, det har vi ikke sett dette her før. Om du ser på 90-tallet, greit man hadde problemer, men hele makten i verden, alt var jo konsentrert i Vesten. Så dette var jo ganske spesielt. Men se hvordan ting har endret seg nå. Det ledende økonomien nå blir jo ikke vestlig, det er Kina. De kommer til å dominere en av de ledende teknologiene. Det er de som låner mest penger ut i verden. Det er de som produserer mest, det er de som sparer mest. Mm. Så, nei, alt ting går ikke nødvendigvis riktig vei. Men jeg vet ikke, det har alltid vært krise, men jeg skulle si fysikkens lover gjelder jo fortsatt. Man ser jo alle ting som går galt nå, så det er ikke så mye. Så jeg tror dette er ganske unikt. Jeg tror ikke det er bare en ny krise som kommer til å blåse bort, fordi jeg tror det er en stor hele internasjonale systemet sånn som jeg så, som var satt opp etter kalde krigen, er på vei å kollapse ned, og da blir det ikke bare økonomisk, det er også vår måten å se på, tolker internasjonal lov, hvordan stater forholder seg til hverandre, rollen til liberalismen i det internasjonale systemet, alt sammen nå ligger på spillbordet, og det er derfor vi er villige til å risikere så mye i denne krigen her, fordi om du hører retorikken både fra Vesten og Russland, alle snakker om dette som en verdensorden. Det er om Russland kan slås ut, så på en måte kan vi gå tilbake til 90-tallet med Vestens stormakt. Men om russerne seirer, nå er de den største økonomien i Europa, følger sånn purchasing power parity. I Russland? Ja, det er tatt over Tyskland. Er det på grunn av krigsmobilisering, altså økonomien da, at de... Ja, det har hjulpet, men det er ikke alt. Det er også det at de har kuttet seg litt fra amerikansk økonomien, for den er veldig rentesøkende. Nå dropper de alt dette her, så da går ting bedre. Og folk, det er jo stor investeringsboom der nå også. Så mye som går riktig. Og så skulle vi også slå dem på slagmarken, det skjedde ikke. Vi skulle også isolere dem, men det skjer jo ikke. Nå vil jo alle være med i BRICS. Så mye som har ikke gått som planlagt, så dette er på en måte hvorfor begge sider er villige til å risikere atomkrig da, over utfallet av krigen her. Og sånn vi ser resten av verden, jeg synes det ble uttalt veldig bra av en politiker i Singapore, han var også tidligere presidenten av FNs sikkerhetsråd. Jeg klarer ikke å uttale navnet hans, Mahubani eller noen i denne retningen. Han poengterte veldig greit av hvordan verden så på denne konflikten som NATO kjemper nå med Russland i Ukraina. Fordi han sa at det er ikke at resten av verden støtter Russland, men de sier også at hele globale sør, de ønsker ikke å se
Vesten slå Russland. For da ville Vesten, i hans ord, det ville bli uutholdbare og arrogante igjen. Vi vil få 90-tallet tilbake igjen. Stor rest for oss, men det er ikke noe de ønsker å leve i lenger. Da. Så de ønsker nå å få en multipolær verden, og da ser de at det kan være greit om NATO ikke vinner dette her. Da. Ikke at de sier på at Russland skal vinne, men i hvert fall ikke på en seier at vi slår ut russerne. Det er ikke noe de har lyst til å se. Så, han sa, ikke bare han, sa ingen i globale sør, altså verdens majoritet, hadde lyst til å se dette her. Så på en måte det er, jeg tror du oppsummerer mye av perspektivet da. Så her kan vi si i Norge, ja, det er de pro-russiske, men det er ikke pro eller anti, det er bare, så igjen, jeg har ikke lyst til å se noe vondt skjemme med Ukraina, det er ikke det jeg støtter det, men det er bare vil ikke se NATO slå Russland heller. Så. Mm. Altså når vi snakker alle disse store, alle disse store konfliktlinjene og maktspill og alt mulig sånn, så virker det bare sånn helt, helt utrolig fremmed for meg at vi diskuterer sånne, at vi har, når verden står på liksom vippepunktet, eller skal vi si på bristepunktet til tredje verdenskrig, at vi da også bruker milliarder av kroner på typ alt sånn klimaspørsmål og den type ting, opp i en tid som dette her virker helt absurd. Hvor, altså på en måte, det er jo bare det er en eller to kriger til å liksom annullere ut alle, skal vi si, hvis CO2-budgettering man har gjort for 10 år frem i tid, så er det sånn at alt blir helt irrelevant, og helt enormt mye penger som forsvinner ut i at noen som på en måte har sendt Europa inn i regresjon på toppen av det hele. At det er så mye som, det er, så mye som er merkelig, den vektingen av liksom viktigheten av hva som foregår med Ukraina og Russland, forholdet mellom Vesten. Og, altså, at det, vi er så utrolig, vi er så snevre på disse tingene vi anser som viktige. Jeg er enig. Jeg tror en atomkrig ville vært, ja, det ville jo, klimaspørsmålet ville jo, vi ville ikke hatt noe klima, krise å snakke om en gang, om vi ville hatt atomkrig, da ville jo dette klimaet også godt blitt ferdig med, så jeg tror, i min mening, blir det største spørsmålet i dag være hvordan man kan unngå en atomkrig. Alt annet bør være underordnet, og skal vi løse det problemet, så tror jeg man må slutte å manipulere dette som at dette er en kamp mellom helter og skurker, og fred kan bare komme når de snille har slått de onde. Jeg tror vi må begynne i stedet for å finne en måte hvor vi kan ja, redusere konfliktnivået på, og det vil være da basert på hva er de viktigste sikkerhetsinteressene våre, og hva er de viktigste sikkerhetsinteressene for Russland, og selvfølgelig også ta med så mye som mulig hensyn til hva man kan gjøre for å redde så mye som mulig av Ukraina. Men problemet er at om man ikke i en utgangspunkt må være da at man kan snakke, bare se for seg hva er sikkerhetsbekymringen til motparten, for så lenge vi bare later som om dette var bare russerne som våknet opp en natt, og en morgen, og bestemte seg for at de ville gjenopprette Sovjetunionen og ta så mye territorium som mulig, så lenge vi forteller den historien, så finnes det ikke noe utgangspunkt for å begynne å forhandle, for da finnes det ikke noe forhandling. Og dette er basert på at man har utelatt veldig viktig informasjon. Og hvorfor? Det er ikke noen stor konspirasjon, det er bare at om vi prøver å forklare hva russerne gjør, så sier de alltid det samme. Du legitimerer dem, du støtter dem, du er pro-russisk nå. Mm. Men dette er jo, dette er pro-norskt. Dette er, om du ikke tar motpartens sikkerhet inn til hensyn, så kommer du til å svare på en måte som undergraver din egen. Og det kommer til å se i Skandinavia også i årene fremover. Det er noe vi ikke diskuterer heller. Hvordan kommer russerne til å reagere med alle disse amerikanske basene? Hvordan kommer russerne til å reagere nå som Finland har blitt konvertert fra nøytral stat til en veldig lang frontlinje? Mm. Det er jo en av de mange Twitter-opponenter, og en som heter Ivar Dahle, som skrev et interessant... Helt i forskommittéen, ja. Ja, altså, ja. Jeg er også i komiteen, ja, akkurat. Ja. Ja. Et interessant prosjekt for en POD, altså en doktorgrad, kunne vært å se på hvordan russiske medier bruker disen for å booste moralen blant lesere soldater. Så det er sånn, det og det her var kanskje kom i kjølvannet av den her nettavisen-saken med... Er han også linket til universitetet, eller? Det er godt mulig, skrev jeg. Den tweeten har jeg ikke oppe. Men, Nei, han er også en av Helsingforskomiteens personer. Det, ja. Men de klarer aldri å formulere et ordentlig argument. Det er bare
om det går inn, så vil jeg vede stor peng på at han også har tatt en Twitter-handle USN for å få universitetets oppmerksomhet, fordi de ønsker å skamme med medarbeidere og studenter, alle, for å gjøre det mest mulig vanskelig at jeg skal jobbe der. Så tanken er at russiske medier bruker deg for å booste moralen blant russiske krefter? Ja, nei, det er jo mulig at det er seg selv at han sier, ja, norsk professor sier dette her. Men for meg så er også det, om ruske medier sier, ja, han er norsk professor, han sier at NATO gjorde dette her og dette her. Haha. At det kan brukes, ja, men da vil jeg svare to ting. Det første er jo, er det jeg sier, stemmer det? For om det stemmer, så burde man spørre seg, hvorfor er det bare jeg som sier det? For eksempel, dette her, mitt hovedargument er etter, når vi ser at russerne bare skulle ta territorier, når jeg sier nei, de var ute etter å få gjenopprettet nøytralitet i Ukraina. Og du kan lese Ukrainas egen stats nettsider som sier de første tre dagene, ja, la oss ha dette her, og så sier samtidig amerikanerne, nei, vi avviser alle forhandlinger. Mm. Dette blir en del av debatten, så om jeg sier det, og de refererer til det, da, jeg tror det er, selvfølgelig, om de kan si at han jobber ved norsk universitet, han sier at det kan gi mer legitimitet enn om bare en annen russer hadde sagt det. Jeg vil tro, selvfølgelig. Men vi gjør det samme vi også vil, jeg tror. Når vi har, se her, hun russeren her, eller han russeren her, han har noe negativt hos sin Putin. Det er mer overbevisende når du putter en russer på forsiden, i VG eller hva der, enn om det skulle vært bare en annen nordmann. Så om det skjer, så er det godt mulig det, men det har ikke noe med meg å gjøre, tenker jeg. Det er ikke jeg som putter dette inn i avisen deres, så... Det er jo noe med det sånn, skal vi si, dette.